Da er vi på plass på skjeikampen. Vi er i gang med en ny uke, og vi starter uka der vi egentlig slapp uka sist. Som dere så forrige uke, så avslutter jeg uka med en intervall på Søpstad. Nå skal jeg starte uka med en intervall på skjeikampen. Og her på skjeikampen så holder vi med noe som heter ski in, ski out. Det har kommet så mye snø nå at det er skiforhold helt til døra. Så vi skal ut på ski, vi skal kjøre hardøkt, og så nærmer seg jo sesongstart da. Den her ser tre hele dager igjen, og så er vi i gang med sesongen 2019-2020. Så det blir spennende, og som vanlig, dressen i small, tight som bare det, men det er greit. Så da skal jeg ta på meg siste klærne her, og så tror jeg vi starter hardøkta. Lenge siden jeg har vært så sint og frustrert som jeg var i dag. Så det er ikke det som er godt ting. Hva det skyldes er vanskelig å si, men for det første hadde jeg elendig ski. Så dårlig ski at det går ikke an å tenke seg til. Og så var jeg dårlig føre. Kladda og ikke stavfeste, ingenting. Så i dag oppsummerer vi som en karakter fra 1-6, så får han 1. Så det er noe som må gjøres her. Så her er jo ikke bra. Det her, folkens, det er det jeg lever for. Ser bra ut her nå. Lett og fin. Sju bak posisjoner. Har ikke gitt å stoppe nå. Nei. Det var en viktig fint, da. Jeg var så sykt. Jeg sa jeg klarte ikke. Jeg stoppet. Det er andre gangen jeg stopper på 7 minutter. Og det, jeg klarer ikke. Dette blir jo kanskje årets fineste skitur. Og den får vi i november. Det er helt normalt. Ja, helt normalt. Her snakker vi ski in, ski out. Sånn. Der er døra. Det er litt kaldt i dag, men morfar tar på seg boblebuksene. Kanskje det snåleste jeg har sett, men ingen som går i boblebukse nå når det er plussgrader. Så det er planen. Så får morfar gå i boblebuksa si. Jeg skal ikke det. Så jeg går ut og med musikk i dag. Så koser jeg meg på en annen time. Så det blir deilig. Da snakker vi litt underveis. Var det varmt med boblebuksa? Ja. Ja, jeg tviler ikke. Tenkte ikke engang å bevege deg, nei. Sånn, da hopper vi bilen, og så starter vi. Da. Jeg må trykke på knappen. Her bygges det. Og her skal inngangspartiet bli. Så det som er planen er å komme inn her. Og så skal jeg prøve å forklare dere alt, det er bare mye bygging her, så skal dere se noe her, men her er det. Her skal det bli bad, vaskerom. Nei, nå må jeg tenke, og her skal det bli stue, stor stue over hele. Så her bygges det og står på, så det er ikke så lenge til det faktisk er tak her nå. Ikke mange dager til tak. Ser bra ut her, ja. Ja, det er jo faktisk det. Her er utsikten. Og som noe har skjedd, så har jeg ville beholdt dere haugen her. Egentlig litt fordi jeg har lyst til å få litt fred i forhold til folk. Så det er
eneste plan som jeg har. Så det får vi se om vi skal endre på høgen der, så det blir ingen hytta som man ser nærmest. Hytta blir bakom den høgen der da. Så her, jeg tror det blir jækla bra faktisk. Det må jo sies da. Her ser du logoen. Feil bil. Hvis du gjør sånn her nå. Så er det en jækla bra merke faktisk. En feil bil. Men ellers er det jækla bra. Så, nå har vi sett hytta. Hva synes dere, folkens? Ja, det er bra. Det ligger så fint, ja. Ja, det blir faktisk en jækla bra hytte. Så, tenk at vi skal få hjelp til å innrede noe alt, Amalfar. Hvor deilig er ikke det? Nei, det blir bra. Nå filmes det her. Her skjeller vi at vi har sminket seg for hele livet. Nå skal jeg være med på noen sånne superhelt greier, så nå er det... Hva var vi sa? 20 minutter, hva du sa? Ja, cirka. Cirka 20 minutter med film, eller med sminking. Så her har vi det som skal gjøre det. Så jeg sa at jeg skulle komme til å si fra når jeg kom til B2. Nå har jeg kommet til B2. Vi har hatt mediedag, og nå er det siste finish her på mediedagen. Så nå begynner vi å bli blå i trynet her. Så kanskje jeg skal spørre om å få sminka her til i morgen også. Så jeg ser litt barskere ut når jeg skal gå skirenge. Så hva jeg da må spørre om, og kan hjelpe meg i morgen. Så skal vi se når ferdig resultatet er ferdig. Hva har du hørt med? Ja, jeg fikk gjort litt. Hæ? Hva har du hørt med nå? Jeg holder på å teste saven min. Så skal vi se om det er noe fart. Det ligger å lure sånn snølag. Jeg kjente det kommer fedde på. Jeg kjente det kom klokka 10-5 på... Halv grad kaller nå, så er det fannløst. Sitt. Jeg er ferdig med prolog, og det er en dårlig prolog jeg noen gang har hatt. Nummer 9, så det er fryktelig dårlig, men får vi håpe at det slipper å være løypebrøyter noe mer, eller løypepatruljer noe mer. Det var jo det jeg måtte når jeg startet først, så var det jo låst noe i sporet, og da er det dårlig gli, men... Nå kan jeg bli bedre, forhåpentligvis her da. Så får vi satse på at vi har litt bedre og nye ski nå, og så at det blir litt fart. Så da er det bare å se om det kan bli en brukbar sesong, eller om det er helt natt da. Nå snør det. Ja. Nei, nå snør det så mye at det går ikke an å gå ifra. Helt sikkert. Så det er faktisk livet mitt. I dag. Det har vært en bomtur fra morgen til kveld. Så får vi se. Det kan ikke snu nå. Så det har snudd forsyring før. Så det gjør det igjen. Det vil si at det ikke er fordel å ligge først. Så det er det da man ligger bak. Da kan jeg bli spurt. Da handler jeg meg først på toppen av siste bakke, sånn at man får det ene sporet som blir best inn på bordet. Nå må vi se. Ja, da er vi konkludert. Den jeg er mest skuffet over i dag, det er hun heter Gro Eide, og hun spør meg i teltet i dag, og det har jeg sagt til alle mediene. Hun spurte meg om at hva er det som skjedde? Og det er kanskje det. Så i dag så er det faktisk dagens taper, er Gro. Det er ferdig snakket. Hun tapt. Hun stilt feil spørsmål, og da må jeg gjennomgå for det. Så utover det så ble hun nummer 5, og alle lurer på hva som skjedde. Og sånn er. Så da får vi se om vi skal ha skjedd, jeg vet ikke. Du må spørre Gro, det er sikkert hun som vet det. Så spør Gro hva som skjedde, så finner du ut. Godt å ha noe skyld på. Vet du hva? Skyld på André Kruppehemmeløst. Ja, så det funker. Gro har svaret på alt, du. Noen har skylda, men skylda bryr seg ikke om hvem som har den. Ok, Emil. Hva tror du om det nye? Jeg har en liten idé da, Mats. Du har skjedd på Mesternes Mester. Og nå har vi jo egentlig litt samme greia,
bare mye enklere laget, og så enkelt som du kanskje kan få det. Og vi hater jo ikke en konkurranse, vi gikk jo litt dårlig konkurranse I dag, vi er jo ikke noe, blitt noe sprinter, vi har sluttet å bli sprinter, naturligvis, så jeg må nå vurdere å være neste år. Jeg vil til litt se, men jeg tenker, ja, her kan bli artig. Kanskje kan en av oss få tilbake trua, I hvert fall. Jeg tror faktisk at det bra eksplosivitetstrening også. Ja, nei, det skjer spennende til det. Jeg har skjøtt det på mester som mester, men nytt for meg. Jeg kan ikke si at jeg godt forberedt, men... Nei, det ikke heller. Eller, vi kan jo prøve å montere det. Vi kan jo prøve å montere det, og så skjer det nå. Det noe fort. Ja, da slutter han det. Ja, det kan godt. Det jo samme her, egentlig. Du tar litt ned der, sånn at det litt over, så du slipper å... Det jæklig kult lys når du har løst opp på, også best som man har gjort. Jo, det akkurat det, for da det sånn... Ja, litt vanskeligere å se. Ja. Og så tror jeg ganske fekt, for at her vises jo så mye mer. Det blir jo så, det blir jo så mye mer puslet ja, hvis du bare... Ja, det blir jo finere lys og alt, jo. Ja, vi kan prøve. Det greit, da. Ok, hvis vi setter oss litt baki, da, så vi ikke får... Ok, ja, vi må ha en regel på okay, sånn akkurat når fra rundt flaska. Ja. Støt vann, og så den henger bak ned her. Ja. Ok, så best av tre. Best av tre. Den gikk opp. Ok, det går. Ja. Du ser jo feil! Du kaster jo til meg! Ja, jeg fikk ikke tag I det, men... Du sendte jo til meg! Ja, men det var du som fikk en minutt. Ja, men jeg sendte på to. Det må være disk. Ja, det var du. Ok, da var det disk 1-1. Kjør igjen igjen nå. Nei, jeg tok han feil! Du tok feil! Det var jeg som tok det! Alle begge! Det som skjer, jeg bare sånn... Du var sikker på det! Og jeg tok en så trykk til å gå ned! Ja, det ja! Så ser jeg bare lys og øyne, og ja, skal lys der da? Nå det som kjemper, det blir kanskje litt det. Hvor du igjen? Ja. Ok. Og du på? Ja, jeg tror jeg. Jeg må prøve å ta... Det sånn du hele lenge. Hånda. Du gikk... Hvor færre dere forsøk? Velkommen til ny dag. Da det nye muligheter. Vi skal gå 50 km klassisk jag. Det snør, eller nå regner nesten. Jeg vet ikke hvor varmt ute på. 0 grader og nå regner. 0 grader, så 0 grader det verste man kan gå I. For det vanskelig smøroverhold på 0 grader. Så det kan bli spennende. Og nå har det skjedd dameløpet, og det så ut som det var vanskelige forhold, og det ja, kan jo bli spennende. Jeg tror for så vidt at det kan passe meg greit, men vi får noe så. Kjører bort til stadion, og så begynner vi å varme opp ganske straks. Nå vi ferdig. Andre plass også bra, så... Det må du være fornøyd med. Det midt på treet. Mange litt overskudd, men det på bedringens vei, så... Skal ikke svartmåle alt helt ennå, men vi på... Vi I nærheten. Nå vi siste om vi skal dra. Så tror jeg vi skal faktisk komme oss tilbake, og så skal vi oppsummere når vi setter oss I bilen, tror jeg. For nå må vi hjem, pakke sammen. Så må vi kjappe oss hjem før julebordet starter. Det målet her nå. Norge Skiftebund har julebord, da feier vi. Da...
Her jeg kommet meg i bilen. Nå har jeg puta mi og et pledd og skal legge meg og sove. Så jeg tenkte vi kunne avslutte uka og vloggen her. Det har jo vært en innholdsrik uke. Vi startet på skjekampen og avsluttet på Beitostølen, så vi har gjort mye. Men nå er vi ferdig. Oppsummerer helga med en femteplass og en andreplass. Det er helt ok. Ikke bra, ikke dårlig, så det er litt sånn, ja, får bare ta det som det kommer. Men nå er det det som skjer neste helg som er viktigst, og ja, da er det bare å holde fokus og gjøre ting riktig. Så nå skal jeg faktisk ha noen dager på sofaen før Ruka og Kusamo. Så det blir spennende, da bare følg med, og så håper jeg at alle sammen har, ja, synes denne uka her er bra. Det blir i hvert fall, jeg har i hvert fall fått gjort det jeg kan. Og så får vi kalle det i uke, og så ses vi neste uke, og da begynner World Cup. Så da er det bare å følge med, for det blir sykt. Så håper vi at jeg er pigg. Så World Cup neste.